på å gå skikkelig på snøret, jeg skulle snu ut på her. Ja, ja. Fy faen. Det var nesten... Det var litt glatt ned i bakken. Jeg synes det kjente, eller så ut som det var litt glatt ned i bakken. Ja, nei, det var... Jeg skulle snu her. Åja. Du ser det sporet der, jeg hadde ikke satt ned beinet, så hadde jeg gått rett på trynet. Det hadde vært litt pilende, vet du. Ja, men da hadde jeg fått hjelp å reise opp igjen. Jeg måtte jeg fortet opp da, før noen så meg. For høy sikkert en gammel gube dette her. Sånn. Ja. Ja, det er satt. Du har ikke satt ut disse bordene dine der nede. Nei, så er jeg. Det var veldig dårlig gjort. Men, men. Nå får du la stå litt når du sitter på ræva på sykkelen i tre timer. Ja, det er jo det. Ja, det er jo det.